Misjonens lokale nyheter. Vi skal starte denne ukens lokale nyheter. Det bare kom en liten rettelse. Hvis jeg sa verker på, så er det verker etter, jeg prøvde å si. Riktig. Ja. Det tror jeg vi fikk, Mats. Det var fint å få det. Veldig, veldig viktig, så vi ikke får en telefonstorm, altså to stykker som ringer til resepsjonisten her. Men vi skal starte med noe så utrolig, at misjonen har gått utenlands. Den er internasjonal, det vet jo mange. Vi er jo, har jo flere lyttere, altså to, i områdene. Man har ikke misforstått litt at vi har flere utlandet enn hjemme. Nei, det har vi ikke. Vi har to, og en av de befinner seg i Sverige, og jeg tror den andre er i området utenfor København. Så vi skal starte i Ekurien. Det er et svensk avis. Det er Eskiltuna. Og gode gamle Ekurien, ja. Eskiltuna. Den kjenner vi jo ikke godt til. Nei, men alle som har kjørt til Stockholm fra Oslo har sannsynligvis kjørt igjennom Eskiltuna. Ikke så veldig, veldig langt unna for de som er kjent. Nok geografi der, altså. Råkade hamna på swingersklubb med knark i kroppen. Vi melder herve Eskiltuna rett inn i de lokale nyhetene. Det Ekurien skal få være med hver eneste gang. Det der hørtes bedre ut på svensk. En 44-årig mann hadde otur når han besøkte Eskiltuna en helg i fjor. Han råkade få i seg narkotika, og hotellet han bodde på visade seg være en swingersklubb. Det er så godt gjort. Alt er uflaks. Det er bare uflaks. For det første, uflaks og falt på en falt på en hasjsprøyte. Ja, råkade få i seg narkotika. Det er Der begynte uflaksen. Ja, det var det. Så tror du ikke jeg bodde på en swingersklubb? Ja. Men hva er det noe mer med? Måtte han bli med? Nei, det er vi ikke. Det er bare for det er vel litt sånn at hvis de har overtatt hele hotellet, så er du litt fritt vilt, selv om du ikke egentlig er med. Han råkade få i seg en swingers... fra Ludvika Tidning så sendte faktisk samme mann en mann som vaknade med ondt i nakken, anmeldte det som et mordforsøk. Ja. En fyr som har våkna, jeg har så vondt i nakken at jeg tror noen har prøvd å drepe meg, så han har dratt til politiet og anmeldte. Han har ikke peiling på noen ting, bare det her er for vondt. Det må være et mordforsøk. Ja, dette er ikke vanlig vondt i nakken, nei. Dette er noe av noen prøvd å drepe meg vondt i nakken. Ja, så det er Ludvika Tidning. Nei, Eskiltuna, jeg har blitt fornøyd igjen nå. Ja. Her skal vi til noen vaskeekte mikromidas og farlige fiffustyver. Ja. To pågrepet etter ran i Oslo. To menn er pågrepet for et ran på Skøyen i Oslo. Personen hadde ranet til seg en Balenciaga-lue, ifølge politiet. Det er ganske solid pris på de. Jeg tror det er over et par tusen kroner. Ja. Vi snakker fortsatt om en lue. Tidligere tirsdag ble de samme personene stoppet i Oslo sentrum. Bakgrunnen var at politiet hadde fått meldingen om at den ene bar kniv. De ble anholdt for at et kniv var anmeldt for det, og så bortvist fra stedet. En stund etter fikk politiet en ny melding om ranet på Skøyen. Da hadde det fremstått som at en av de to gjerningspersonene hadde kniv. Senere viste seg at dette ikke stemte. En av de mistenkte hadde på seg luen da det ble stoppet av politiet. Ingen ble fysisk skadet. Jeg liker dette med at du går med tjuvgodset på huet. Da er du i fare for å bli tatt. Ja da. Ja. Det, men da trengte du lua. Ja, altså raning til egen vinning, uten at du har tenkt å videre selge. Det er ikke bra, men det er litt bedre. Er det ikke bedre enn å skulle selge den? Jo, jeg synes det. Ja. Vi skal til Brønnøysunds avis. Fikk ja til for høyt tak fordi det egentlig ikke var for høyt. Kreves litt av forklaringen, det har vi kanskje ikke. Det er bildet av noen som har pusset opp og har altså fått ja til et for høyt tak fordi det egentlig ikke var for høyt. Nettopp. Det er ikke veldig lett å forstå den. Nei, taket var jo var ikke høyt. Nei. Da er det ikke så rart, da får du ja da. Ja. Så jeg har et alt for høyt tak her. Dette at det er høyt er en påstand. Det er ljug. Ja. Vi skal også ha med det som jeg vil kalle tidenes clickbait, som starter veldig, veldig dramatisk. Har fått hudkreft på pungen. Oi, sant. Ja, ikke sant? Det er ingen hemmelighet. Er det bildet av noen også? Ja, bildet av en mann her. Ja. Det er ingen hemmelighet, sier Jon Floberg i Blestergrenda. Nå er det ikke han som er rammet, men kaldblodstraveren hans som står ved hans side. Så er det... Hesten har fått ballekreft. Høres ut som om Dagbladet har en finger med spillet her. Altså, hesten har fått ballekreft. Ja, ja. Da må det stå øverst ikke. Det er ingen hemmelighet, sier Jon. Nei, Jon da. Har fått kreft. Det er det sier. Det er ingen hemmelighet, sier Blakken, burde det stått. Dette holder ikke vann. Nei, dette holder ikke vann. Men de har lært av det beste. Ja, de har det. Det var vel egentlig de? Det var de lokale nyhetene.